Mitt navn Silje, og i denne videobloggen så dykker vi ned i kunst og kunstverden, og i denne episoden skal det handle om kroppen som lerret. Jeg har hatt noen runder med følgerne og seerne før dette opptaket, og 68% av de rundt 1300 spurte mener at tatuering er kunst. Vi skal derfor snakke med en kunstner som jobber med å lage tatueringer. Thomas heter han, og han driver i dag tatueringsshopen Let's Buzz i Bergen. Han er utdannet ved Kunstakademiet i Bergen som grafisk designer, og var blant de første på 90-tallet som startet en tatueringsshop og jobbet med det aktivt. Vi skal også kort innom historien til tatuering, fordi den har en lang og global og rik historie. Og du skal få lov å være med når jeg endelig får fjernet min tatuering nede på høyre ankel. Og det får jeg hos Remove i Bergen, fordi jeg har vært så snill å sponse denne fjerningen. Tusen, tusen takk for det. Se på dette her. Første stopp er Thomas. Og før vi gjør det, så må jeg bare gi en stor takk til alle medlemmer på kunst.no. En varm velkomst til nye medlemmer, Wenche, Sigrid og Ann Sitzel. Og hvis ikke du er medlem på kunst.no, gå inn der og les om medlemsfordelene. Vi er 7 som tatoverer, og så har vi en på piercing. Jeg hadde ikke trodd det når jeg begynte. Jeg begynte jo helt alene, og etter hvert hadde det kommet flere folk, og noen har begynt og noen har sluttet. Men jeg husker at jeg hadde tatuert i 5 år. Jeg var så stolt over at jeg hadde tatuert så lenge. Det er jo blitt livet mitt. Alt jeg har, venner og kjente, er jo kommet gjennom dette. Så det er en stor gave. Det er jo liksom tegning som alltid har vært min greie, og det er det jeg har likt. Det eneste jeg har fått til, og det er å sitte og tegne. Det har alltid vært kjempegud. Og det har jo vært veldig mye med det jeg holder på med, at alt er basert på tegning. Det er det viktigste. Det går veldig imot, og det har ting som er mer populært enn annet. For noen år siden, når det tok en stund for disse trendene å nå oss, så er de her umiddelbart. I dag så kommer folk med egne foto eller skisser eller ting, altså en liten mappe med ting de har sett på nett som de så liker, og så blir det opp til oss å tolke dette og lage ny tegning basert på referansemateriale. Jeg liker veldig godt tradisjonelle motiver som er strekbasert. Laget med hensyn til at dette her skal være på hud, og at det skal være på hud i mange, mange år. At når du tatoverer deg som 20-åring, så skal det være tydelig igjen når du er 70-80 år. Og da er det strekbaserte ting som er bra tegnet og som er tydelig. Og det er utvilsomt favorittene mine. Det er ikke noe viktig for meg at alle tatuerer seg. Man skal jo måtte like det og så vite at det er permanent, at det skal være veldig lenge. Og hvis ikke man liker det, så skal ikke man tatuere seg heller. Og hvis man er usikker, så skal man vente. Tenke over det. Vi er stolte over det vi gjør, og vi setter jo signaturen vår på det. Folk spør jo de, hvem er det som har tatuert deg? Og når navnet ditt sier, så vil de jo at det skal se bra ut. Så kunst og musikk er hele livet. Og da regner jeg tatueringen som en del av det. Har malt en del, så er det lettere å tatuere. For da ligger hjernen langt foran det bildet som jeg holder på å male. Så når jeg har malt en stund, og suttet i timesvis på timevis, og du har overmalt et stykke, og du sitter og blander farger, og du tester. Du har liksom forberedt det på en måte som du ikke får gjort gjennom tatuering, for det er så sakte å tatuere. Det som har gått igjen i alle år, er at det kommer helt vanlige folk inn, setter seg ned og blir tatuert, og så ser de rundt seg, og så sier de at det er bare vanlige folk som tatuerer seg. Nettopp. Noen tror at det er bare spesielle typer, eller at det er veldig typete folk som gjør det. Men det er jo helt vanlige folk. Som Thomas pekte på, så forandrer tidene seg, og det gjør oss tatuering. Og den har en rik historie. Både eldre kunst og arkeologiske funn viser til det som kan minne om tatueringsverktøy og tatueringer helt tilbake til tidlig steinalder, altså da ca. 50.000 til 10.000 år før Kristus. Men det eldste og mest kjente beviset på tatuering, det har vi på en mumifisert mann fra 3300 til ca. 3100 år før Kristus. Og han kaller vi Otzi the Iceman.
Det har også blitt funnet tatuerte mumier rundt omkring i andre deler av verden. Egypt, Kina, Filippine, Mongolia og Sibir, bare for å nevne noen. Selve ordet tatuering stammer fra det engelske ordet tattoo, som igjen kan spores tilbake til tahitisk tattoo eller tatau, som betyr å markere eller å streke. Tatuering har i Norge og andre deler av den vestlige verden lenge vært brukt blant sjøfolk som en slags identifikasjon på en yrkesgruppe. Men det er også forbundet med noe intimt, noe litt privat og kanskje litt uanstendig. Det er faktisk først på 1980-tallet at man ser en økende bruk av tatuering blant unge voksne. Og i dag har altså tatuering utviklet seg til å bli en kunstform, en slags utsmykning, nesten en sånn moteting, fashion-greie, som et accessory kanskje. Og jeg har jo en tatuering. Den tok jeg 9. september 2007, dagen etter min 18-årsdag. Ble nok litt påvirket av vennene mine den gang, som enten hadde tatuering eller var i ferd med å ta tatuering. Og så gikk jeg på tegning, form og farge og design og tekstil. Jeg ville bli kunstner den gang. Jeg har sett de siste 7 årene sett på min tatuering og tenkt, what the f***? Ja, det gjør litt vondt, men det merker du nå. Ja. Nå har jo tatueringen din fått et sånt hvit skjær, og det varer sånn, kanskje det har forsvunnet når du går ut, eller kanskje sitter opp til en halvtime, så er det vekke. Ja, okay. Så går den tilbake når det blir sånn som man var for før av. Ja. Kanskje du blir litt sånn rød og hoven og litt sår. Noe problemer, spesielt de som har rødt og sånne ting, så kan du få noen små problemer innimellom. Mm. Og så varer tilhellingen cirka en, ja, fra en 5 dager kanskje til en utover en uke. Jeg tar litt hvit vaselin på meg, også litt plast. Ja, takk. Jeg er sjokkert. Jeg kjemper på. Den er den nyeste som er på markedet. Mm. Den jobber litt raskere enn de gamle maskinene. Den er mer skånsom mot huden enn de gamle maskinene. Det kan hende man kan hove den litt opp og sånne ting, så akkurat å trene i dag, vi anbefaler ikke. Men i morgen går det helt fint, sant? Så, ja. Ja. Ja, de fleste lurer jo i hvert fall på om de kan få arr av det her, om det forsvinner helt, og om det gjør vondt. Mm. Men kanskje mest av alt prisen da, kanskje yeah. Folk er veldig nysgjerrige på hva det vil koste. Jeg tror nok absolutt det er bedre å betale litt ekstra og få litt kvalitet på ting, det tror jeg absolutt. Og så er vi bare helsepersonell som utfører dette, det er ikke noe som vi er leger og sykepleiere. Så. Tusen takk for hjelpen. Jo, bare hyggelig. We got hvit vaselin. Hele Norges plaster, Norges plaster.